14. september er det valg, og i Sogndal er det ekstra spennende. Vi i Venstre, vi har lenge kjempet for å være med i kommunestyret, og vi ønsker fortsatt å være en viktig del av politikken i Sogndal. Så du kan hjelpe oss med din stemme for å sikre at Venstre får 4 nye år i kommunestyret. Lykke til med valget. Stem Venstre.